Det er alt jeg har igjen. Nå har vi litt gjerne dårlig råd. Prater du til meg? Jeg fatter ikke hvorfor du kaller meg informasjonsmedarbeider i RFSU. Er du ikke det? Jeg har sluttet i dag, så jeg er ikke det lenge. Det, da er det vanskelig for meg å vite at du akkurat har sluttet i dag, så det, men det beklager jeg. Sorry, bare. Jeg er så jævla oppskaket. Så jævla sliten å være oppskaket. Altså, jeg er lei av å være sliten å være oppskaket. Faen i helvete, for jeg jævla runddanset følelser jeg havner. Men du har sluttet jobben din. Avslutt på grått papir. Tok min hatt og gikk, som det heter. Du tok din hatt og gikk? Nei, jeg tok mitt pesar og gikk, da kan du si. Faen. Nå står jeg der, på gata, fryser som faen. Jeg er jo aldri ordentlig kledd, vet du. Nei. Jævla dritt du er, altså. Ja. Jeg var på Mallorca i fjor på denne tida. Det var noe annet. Hørte det skal være bra. Selv var jeg jo på Beri. På? Beri. Det er litt av øynene i det indiske havet et eller annet sted. Kilometervis med strender og... Det er en kjempediskon. Yes. Andre siden av kloden, jo. Ja, det er der man skulle vært. Pleier du alltid ha ketchup i vannrett, eller? Nei, bare i dag. Ser for jævlig ut. Så er det en jævla dritt av god, da. Mutteren kommer til å klappe dønn sammen når jeg forteller. Hva da? At jeg har rotet bort 1000 spenn jeg skal kjøpe jakke og bukse for. Rotet bort? Det var en kamera til meg. Jeg skulle låne 50-lapp. Så stakk den av meg alt, altså. Jeg har ikke så heller fett, ikke sant? Mutteren måtte trene pantsett i de der crazy påfølgkjolene sine for å få råd til spennet. Nei, vi går rundt i sånne der sprøkjoler. Det er alt jeg har igjen. Nå har vi litt gjerne dårlig råd, da. Ja, jeg ler ikke av det, altså. Jeg bare sa for meg de crazy påfullkjolene til mora di. Ja, det er noe sånn hippie-greier. Det er sant. Vi jentene på kjøret går alltid likt kledd med tights og joggesko og dunjakke. Kanskje jeg kan hjelpe deg? Skal du sy en dongerbukse 70 spenn, eller? Nei. Vi må spenne av dine. Og vente en halvtime, jeg skal prate med en kiss jeg kjenner på City. Jeg tror vi ser på værmeldingen før vi går ut, da. Nei, det blir vi sludd i morgen. Og passe på å ta på alvarsjakka. Tror du vi er så streite? Hva faen jeg bestemmer deg? 500 spenn. Hva er viktigst da? Noen bedritende småspenn, eller? Ja, på det jeg sier jo. Mot en kamerat, da. Nå tror du blir, da. Nukkele 2 holder bare for å prate med Nina. Og hun tipser meg. 2 uker? Faen, Fylla. Vi skal lage et halvete for den kødden, ass. Hæ? Du er morsom. Det er ikke første gang vi ser deg her. Samtidig er det utrolig med overværsjakke, egentlig. At den tåler all slags vær. Ja, det er genialt, egentlig. Rart ikke alle går med det. Det har egentlig vært midt i blinken for oss jentene på kjøret. Så hun går i samme jakka i all slags vær. Faen i helvete! Hva er det for noe, Lena? Jeg fryser så jævlig i dag, og nå kommer varmen tilbake i kroppen. Fingrene, det klør og stikker og prikker og skikkelig neglesprett her, ja. Men hvorfor? Mor må vente nede, så vi har stått og ventet på deg en time. Ventet dere nede? Kom, så stikker vi. Det var det jeg sa. Har mor må kjøpt seg ny kåpe, eller? Takk skal du ha, fetter. Sorry at jeg ble så sein. Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg du satt på fly til Beri nå, ja. Fokker har flybilletten på 70 spenn uten en tosk. Jeg heter forresten Lena. Du bor på Torshov med mann og barn. Hæ? Nei, jeg bare sitter der en time og tenker på hva det heter og hvor du bor og alt sånt. Jeg bor på Grorud sammen med mora mi. Faren min døde for lenge siden han var sjømann. Ja. Nei, det gjør ikke noe det, altså. Jeg kjente den ikke engang, bare sett på et par bilder og sånt. Vi prater om noe annet, da. Jeg har sånne pulsvanter. Sånne vanter som slutter midt på fingeren, vet du. Det er så slitsomt å røyke med votter. Tror du jeg gidder å røyke med votter? Du bruker med votter, du, når du røyker utenfor kjerka. Jeg ber til Gud med våtter, klarer ikke å falle hjemme. Hva er det? Yes, helt ny type jo. Stilig. Vi stikker da. Kristen gutt, fy faen, så jævlig.
nå i kjerka på julaften. Stivpynta med jævla vellykka familien. Offer ikke en tanke til oss som lever på livets skikkelige side. Putter kanskje en tusenlapp som avlat opp i Frelsesarmeens kasse. Fy faen så kvalmt. Ja, det men en tusenlapp hvis jeg gjør det, det kommer veldig godt med, gjør det ikke det? Det er sant. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten Frelsesarmeen. Nei, bra da. Så er det jævlig fin stemning, det der Frelsesarmeen-orkestret. Hvorfor det da? Hvorfor er det så fin stemning? Det står der uniformen. Jeg mener, han adresse. Jeg vet ikke, jeg Pelle. Mora mi er så sprø, jeg tror ikke at det er så jævlig ålreit at du ringer meg. Men jeg går ofte på burgeren. Ring litt opp om i dag, da. Folkene mine, de er sprø, men det er ålreit. Ålreit å prate med deg. Jeg synes det jævla tårnet her er kult, ja, altså. Synes du ser ut som noe faren din og mekker, ja? Skjerm. Jeg preger det. Og all Coca-Cola, det. Det jævla snopet. Smågodt i løsevekk som de pusher på deg. Dyrt som faen. Alt virker så billig. 6 kroner hektorn. Jævla lurig. Se faen. Hele verden vil bedras. Hele en smågodt-greia er keiserens nye klær. Jeg ser bare streite folk overalt, ja. Bruker jeg. Hei, Rogers! Hei, Pelle Proffen, jo! Står det? Ålreit. Du, da? Vi leter ut til fylla, vi. Jeg kan låse inn på håpet. Det er drissig, ass. Jeg var her selv. Han knuste kjøkkenet, slo med bestyreren, og så stakk inn. Du, Rogers, har jeg misforstått deg helt, eller? Taksa vi bort hit bare for å prate med de to dødstriste streitingene? Har du prøvd kåken til Dønkra, eller? På Grønland? Ja. Ja, men dere er jo li og holst, jo. Jeg har dessverre ikke noe til dere i dag. Ja, jeg blir gjenkjent av selveste Roy Rogers. Kom hit litt. Vær til å handle, eller? Hva har du i posen? Gi faen, jeg har fått spenn av mora mi. Aldri hørt om han, jeg. Hallo? Hei. Det er Lena. Å, hei. Jeg bare vent litt, eller? Hei. Hallo? Faen, orker jeg ikke prate om revansjonen. Det er lov, Pelle, altså. Jeg er så drittlei kondomer. Jeg begynte å hate pesarer. Men mest av alt, jeg er så dritalei å mase på folk om å bruke kondom. Altså, bare gi de faen. Du også gjør det da, Ali. Jo, sant. Bare så dritkjedelig med den jævla kondomen. Skal vedde på at du er like slurvet til du. Skal vedde på at du ikke tør å ta den på en gang fordi du er kristen. Fy faen, det er så morsomt det her. På en måte å le, på en måte å glemme all faenskapen. Det hadde vært koselig, da. Ok, du tar trikken fra sentrum. Du kan forresten ta inn og kjøpe bussen. Nei, men det er bedre å ta trikken fra Stortorget. Går det noen i osten på himmelen, som ser husene fryse. For toeren. Toeren så kan du... Og steg for degene rundt. Og tusener av biler hans like bak. Jeg går i banen. Nå snart stikker jeg. Her ser jeg Kongsbok som ligger nede ved meg. Nei, ikke driter jeg ut da. Bør ikke tusle for det lenestikker innom da. Stikker innom. Bør vel ikke være sykelig øffelig for det høye kompiser da. Tror ikke jeg skjønner at dette er den bigge sjansen, eller? Ikke hver dag den damen du har hypp på stikker innom du akkurat har fått spadd ut i gamle. Du er ikke sur, da. Sur? Hvis jeg hadde fått min første dambesøk, hadde jeg palmet deg rett ut. Fortell at jeg lagde pizzaen, da. Og vi fanger noen timer. Jeg går i banen. Fy fader, for et frekt spørsmål.
Nina døde i kveld av en overdose. Jeg greier ikke. Lena, vi må kom her da. Trodde ikke du var sånn? Du var skuffet med meg. Du var akkurat som de andre. Altså privatlivet mitt. Hvor har du vært? Uønsket graviditeter og aborter opp i mente. Både spontane og vanlige aborter. Du kunne kanskje ringt da. Dette blir stress. Vent. Vær så snill og gå. Jeg fikser ikke. Det blir ikke noe stress.